Jeg var 15 år da jeg hørte Coven, og det tok veldig takk. Jeg var en aktiv krabat, DJ på ungdomsskolen og fotball. Men jeg hadde også en veldig stor sorg. Jeg hadde mistet faren min, og så kom denne merkelige stemmen med de så mystiske tekstene, og ble en sånn sorgbearbeidelse da. Sånn en time om dagen. Og så oppdaget jeg jo etter hvert at han hadde jo også et stort forfatterskap. Jeg fikk tak i diktene hans etter hvert. Sangene tenkte jeg at de er umulige å få rettighetene til. Men diktene klarte jeg å få rettighetene til og fikk etter hvert utgitt. Først utvalgte dikt på 80-tallet, en annen diktsamling. Og så møtte jeg ham på 90-tallet og fikk gitt han disse her. Og så fikk vi veldig god kontakt, sånn at han ga meg da også lov til å oversette sangene. Og så ble det en veldig fin plate, Coven på norsk. Og den, det var jo liksom en drøm som gikk i oppfyllelse for min del, da. Disse sangene som jeg hadde på en måte vokst opp med. Og den solgte i 100.000. Her er det første møtet. Nei, det andre møtet. Og han likte albumet. Etter en stund så havnet en bok i posten, for da hadde han gitt ut sine utvalgte dikt og sangtekster med en veldig hyggelig hilsen, hvor han takket for samarbeidet. I forbindelse med at Oslo Nye nå skal sette opp en hel teaterkonsert med 18-19 av Coens sanger, så fikk vi rettigheten til å oversette flere. Og jeg fikk også fullført en egentlig gammel drøm om å summere opp disse 40 årene jeg har fulgt Coen i en egen bok om hans liv og karriere, sanger og bøker. Så det er en god følelse. Ja, jeg gleder meg veldig. Jeg har jo fulgt den danske forestillingen. Nå må vi også huske det at veldig mange har jo de siste årene vært på Coen-konserter. Jeg var både i Halden og i Bergen i 2012. Jeg var i London og hørte han i 2013. Han har turnert hele jorden. Det har vært en sånn global signingsferd. Han har solgt ut 20 000 seter overalt. Men det er over. Det er antagelig slutt. Han har nok holdt sin... Husk, han blir 81. Han har nok holdt sin siste konsert. Og desto gledeligere er det da at vi får lov til å lage en teaterkonsert med sangen hans, nå som vi ikke kan høre ham. Det er jo det spennende hos Coen, fra liksom det sakrale og religiøse til det nesten pornografiske. Fra halleluja til ikke gå hjem med ståpikk. Det er liksom det spennende som er Coen. Humoren, mørke. Men halleluja-teksten er veldig spesiell. Han har jo, etter hvert så ble jo det en kjempesuksess. Husk at den lå inne på, i 2008 så lå Halleluja inne i fire ulike coverversjoner på topp 10 i England. Den sangen rommer så mye, men dette er jo ikke en musikal, dette er en teaterkonsert. Det er jo ikke replikkvekslinger, alt er bygd på sangene med veldig dyktige vokalister, men de er også skuespillere. Og de klarer å lage en forestilling, en handling utifra sangene. Og så har de jo med seg et rock'n'roll-band, anført av Geir Sahl fra Kaisers Orkestra. Så var jo denne teaterkonserten en stor suksess i Danmark. Og her er jo både regissøren, scenografen og den musikalske lederen hentet fra Danmark, fra den danske oppsetningen. Gjendikteren, eller oversetteren, kunne de ikke bruke den danske. Det ble en norsk igjen da. Jeg tror jo at hvis dette lykkes, så vil det kanskje åpne et større rom for teaterkonsert som konsept i Norge. Og da tenker jeg at Coen er et veldig fint sted å begynne, for husk at Coen begynte jo som låtskriver først. Det var som låtskriver for blant annet Judy Collins, at han kom inn i musikkbransjen. Han hadde jo aldri tenkt at han selv skulle liksom... Han har aldri tenkt at hans vokal er noe spesielt da. Men
Og det er jo som låtskriver, han er til stede i denne forestillingen.